kritikk er du enig I da? I så fall så har det vært en usedvanlig mislykket strategi fra regjeringen. For det har vel blitt mer oppmerksomhet om dette enn noen gang tidligere. Reporter Astrid Randen. Utfordringen med å få unge I arbeid så stor at den ikke kan overlates til myndighetene alene. Flere bedrifter må nå ta med samfunnsansvar, sier hotellkongen Petter Stordalen. Over 7000 unge